Hallo, hallo YouTube. Velkommen til Survival Games 7. For en overraskelse. Det er alltid Survival Games 7. Det er faen ikke mulig å komme inn i en lobby uten Survival Games 7. Det er ikke kødd engang, faktisk. Jeg prøvde liksom å... For jeg ville ikke spille Survival Games 7, for jeg har spilt Survival Games 7 ganske mange ganger på rad nå. Jeg vet ikke helt hvor mange ganger. Jeg tror det er 4-5 ganger i hvert fall. Har jeg hatt det mappet her, sånn liksom. Det er litt kjedelig å spille det hele tiden, synes jeg da. Det blir sånn repetitivt. Pluss at de launchpadene ikke er verdens beste da. Så ja, jeg håpet egentlig på å få noe annet, men det var ikke mulig. Det var ikke mulig å få noe annet enn Survival Games 7. Litt dritt. Men ja, sånn er det. Jeg tror vi skal klatre over i dag. Hashtag taktikk. Åh, nice. Jeg må ha den. Takk. Nei! Ja, nå dreit jeg meg ut. Kom deg vekk, lille gutt. Kom deg vekk, Ludvig. Jeg brenner jeg nå. Ja. Burn in hell. Motherfucker. Jeg er ikke så kjent på en banen her. Det er det som er problemet mitt. Han driver sikkert å skrive team, please! Han er død. Til pass for den. Dummingen. Vi bare luter resten her, ass. Nei, det vil jeg ikke. Jeg vil komme meg vekk. Løp, Ludvig. Kommer en sånn dritt etter meg, ja. Oi, var det ikke smart nok til det, nei? Nei, han drepte meg. Vi ses i neste runde, folkens. Jeg skal prøve å ikke få Survival Games 7 da. Hallo, hallo, YouTube. Velkommen til neste runde. Ja. Denne gangen fikk jeg faktisk til å ikke få Survival Games 7. Av en merkelig grunn. Og det er en dame der. Nei, du har Stine, Ludvig. Skjerp deg. Ja. I dag er det... I hvert fall... Redhead. Jeg trodde det var Stine sitt skin. Nei, det var det ikke. Den ligner litt på Stine, men samtidig ikke. Nei, det er ikke Stine det der. Selv om det er en Redhead. Hoi. Er det... Det er Super Pig, Super Bacon. Fett. Jeg fikk litt lyst til å installere Optifine, faktisk. Bare for å kunne zoome, men... Min kontroll. For jeg tror det er kontroll med å zoome meg på den. Er det den Optifine? Er det ikke det? Jo. Jeg liker bare å gå ut og slakte folk i starten her. Blir man liksom mindre folk med en gang, og det er litt digg da, å være litt færre folk. Fikk jo han ut av spillet, liksom. Ikke at det gjorde noe, da. Han hadde jo ikke noe bra. Han hadde jo sikkert ikke fått noe bra heller, men det er greit å bare få de vekk og ut av spill, synes jeg da. Slipper jo ha noe med dem å gjøre. Her var det jo bra støff. Folk går rett forbi. Eller bra da. Greit støff. Hei! Is it me you're looking for? I can slay you in the grass. Because that is my task. Ja, han er død. Fikk jeg bedre... Ja, bedre leggings. Nice. Ikke dårlig det på en... Hvilken dag er det i dag? Det er jo blitt torsdag nå, siden jeg spiller dette inn på en... midt på natta, kan du si. Jeg spiller inn dette klokka 4. For å være helt presis. Så ja, det er ganske sent. Jeg burde egentlig gå og legge meg, men jeg... Hvem har tid til sant nå? Hvem har tid til å sove når du kan sitte opp og game survival games hele natten? Det er litt koselig å sitte og spille survival games noen ganger. Selv om ikke det er noe jeg gjør ofte, det er det ikke. Men det har blitt oftere nå i det siste. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn at det har blitt oftere nå enn det var før. Men... Jeg synes det er veldig morsommere nå, fordi at før så var det jo sånn at da var det umulig å joine games hvis ikke du hadde premium på Hive. Det var faktisk 100% umulig omtrent. Det var ikke 100% umulig, men det var ja, i hvert fall dritvanskelig å få joine et game da. Nå er det ikke sånn lenger, nå er det faktisk sånn at nå kan alle joine. Det er faktisk litt deilig, jeg synes det har blitt bedre på The Hive. De har bedre av seg. Det er sånn, jeg har mer lyst til å kjøpe premium nå. Fordi at nå har jeg blitt mer avhengig av Hive, fordi nå får jeg spille Survival Games oftere da. Om dere skjønner
tenkemåten der. Det var en ganske nubet skjæring. Nei, jeg skal ikke si skjæring. Stakkar. Hun var ganske nub, kan jeg si. Ja. Skulle jeg bare kaste frem alt som jeg har med lær å gjøre, ass. Det er jo bare møk. Og tretuls er også bare møk. Fra nå er bare stein, gull, iron, yeah, you know, the bling. Ikke råd til å bruke noe annet, jeg. Er det jeg blir sponset av... Holdt jeg på å si, jeg blir sponset av Prior, det blir jeg ikke. Men Prior, om du ser på og har lyst til å sponse meg, gjerne spons. Please. Jeg kommer aldri til å få Prior som sponsor, ass. Aldri. Men hva om jeg liksom får det om 5 år? Sitte her og ser på tilbake på denne videoen. Der er redheaden. Jeg har egentlig ikke lyst til å slakte henne, men jeg må. Sorry, du er ikke Stine. Du er ikke det. Kom her, ja. Sorry. Sorry, det var ikke meningen, virkelig ikke. Den banen her tror jeg faktisk har spilt før. Men nærmere et trøytanke. Er den der? Hei, hva skjer her? Det var en noob. Det var en leggings, den har jeg vel. Ja. Den hadde jeg. Da hjelper den ikke noe særlig. Oi. Hva var det for noe lyd? Jeg hørte helt klart en... Trapdoor som lokker seg. Var det det jeg hørte? De er ikke bra, Ludvig. Du vet hva det betyr? Nå kommer jeg til å dø. Jeg hører et skritt. Åja, det er oppe bra. Shit, jeg vet ikke, lurer om det kom noen mot meg. Å nei, nå dø jeg. Å nei. Å nei. Men jeg overlevde. Overlevde med glans. Det ordtaket der. Har jeg aldri skjønt noe særlig av. Med glans. Helt så teit ut. Sånn. Hva skjer nå? Hva skjer nå? Dumme anti-shit-ting. Bare lyst til å slakte... Slakte dere, tror jeg. Du har en bra hjelm. Kan jeg få den, eller? Sprengte du kompisen din? Jeg sprenger deg. Noob. Da gjør vi sånn. Hadde de noen piler? Da hadde de ikke. Jeg slakta de begge to, selv om de var på team. Da vet du at da er jeg god. Nei, jeg tror det er ikke det, altså. Overhovedet ikke flink i Survivors. Det er jeg faktisk ikke i det hele tatt. For å være god i Survivors, så skal jeg definere hva som gjør deg god. Da skal du vite hvor alle de der bra skistene er. Du skal vite, ja, ganske mye mer enn det også, selvfølgelig. Jeg skal redde han fyren der, ass. Løp. Det var 2 Steve-skin. Hva er det for noe dritt? Har de der hacks? Det må de, ja. De var veldig raske. De kan selvfølgelig pushe hverandre fremover. Såpass er jeg skjønt, men... ikke så fort. Dumminger. Dumme Steve-skin. Jeg hadde likt Steve-skin uansett, jeg. Kommer det etter meg? De gjør det. De tror faktisk at de kan ta meg igjen, ja. Jeg er parkour-master. Terrengparkourer. Så det tror ikke jeg. YOLO! Idioter. Nå må han der redde meg. Løp, dude. Du må ikke ta meg, da! Åh, da kommer de til å slakte deg sen, greit det? Det er enda flere etter meg. Ja, greit, ass. Jeg og han må jo teame, da. Herregud. Nå er vi 4 stykker som løper etter hverandre her. Det kommer jo ikke til å ende bra. Kaster for meg golden boots, ja, så kan de kose seg med den. De som får den. Ok, vi må se en taktikk her da, for å få de folka vekk. Altså, gjør man det. Han er etter meg. Han vet ikke hva de andre er etter. Da gjør vi sånn. Så får de andre som er bak meg tak i han andre. Ja, se der. Jeg kunne ha reddet deg, men du slo på meg først, skjønner du. Så da skal jeg slå på deg nå.
Sorry, dude. Sånn er det bare. Du var ikke snill med meg, da er ikke jeg snill med deg. Sånn er det bare. Sorry. Kommer deathmatchen og de der teamer, ja. Ikke bra. De prøver fortsatt å hente meg ned, da. Ikke at det hjelper dem noe særlig, selvfølgelig. De kommer jo til å dø. Etter hvert. De prøver... Åh, der er han andre, han hadde Iron Gear, han. Han håper jeg dør. Jeg håper de begynner å slåss til døde her nå. De gjør faktisk det. Kom igjen! Kom igjen! Hei! Hei! Teleport meg! Teleport meg! Hei! Nei! Det er kort å bli finale med meg mot ho der. Ok. Det er ikke bra. Det kommer ikke til å ende bra. Det er kort til å ende med død. Både en jente, og det er flaut! Jeg vil ikke det her. Hva gjør jeg nå? Hva gjør jeg nå? Der er hun. Det er bare meg mot ho. Jeg måtte bare fly på når det gjaldt. Ok, jeg tror ikke hun har sett meg. Jeg må vente til jeg får liv, rett og slett. Jeg kan ikke fly på. Jeg kan, rett og slett. It's Ariane, jeg har... Nei, vi tappte. Tusen takk for at dere har fulgt med på Svagens, folkens. Husk å trykke på liker om du vil se mer. Godt med nab! It's noob! Husk å trykke liker, så snakkes vi neste gang. Ha det bra!